yaşayır, dinlemli kalırı. Hom yetanır ki bir gün himmelle fallene. So grun o nefsini gebot o tesnime. Her o bevis etedir aynı singin ürlüme. Har du noen sinne virkelig på tak? Du har grått innerst inne, vil du gjøre seg forstått? Utbrett null energi, yter med begge hender. Du har brent stearinlys i begge hender. Fra pessimist til optimist, fikk snu negativt til positivt. Definerte gleden ved det å leve, men det å leve ble noe for tid. Vi kom til liks med sinstilstand, vent mot sol, vekk fra skyggen. Om jag tar mig till skit, din namn blir kallad.